Ja, der var vi. Det var veldig lite tilbakemeldinger på de to siste bloggene, og det, kanskje ble det litt uviktig? Jeg ikke sikker på det, da, men ok, jeg tar den. Nå har jeg trukket ned kjelleren. Hvis du ser bak her, her er noen hyller. Og jeg har tatt vare på alle eskene da, for de der programvarene og på grunn av den hardwaren som jeg har kjøpt og greier. Da. I tillegg til det så har jeg børsta støv av, eller jeg har vel ikke børsta egentlig, det er støvete, av disse her, manualene. Hyllemeter på hyllemeter med manualer. Det har jeg drevet og tatt vare på gjennom tidene. Og hva skal vi nå med dem? Det finnes jo på CD. Alt du trenger å vite finnes på CD. Men vitsen med disse manualene er jo at man faktisk skal lese, da. Og jeg har jo faktisk prøvd å lese noen av disse tykke bøkene. Noen er jo så tykke at de kommer i sånne der svære skoesker og sånn, da. Ja. Og det som er typisk med disse manualene, det er at de bruker da, altså en her, altså en redigeringsprogram vår, den brukte jo da 40 sider bare på å fortelle om filosofien bak programvaren, eller bedriften, eller hva jeg skal si for noe. Og så kom det en kapittel om hvordan lese manualen, og hvordan forstå manualen, og så liksom overview. Og helt mot slutten så kommer det liksom, ja, hva kan vi bruke denne her til, eller hvordan gjør du det faktisk i praksis? Så jeg mener vi må jo slå noen slag for ja, skogen, regnskogen, norske skogen, svenske skogen. De er jo endt opp i manualer alle sammen. Så det mener jeg. Og det tenker jeg holder for i dag, i hvert fall for nå. Så får vi se.